jeg brenner jo for sport i forhold til det med hest. Jeg ikke interessert i å ri på tur og oppleve fjellet med hesten. Det er ikke det som er poenget. Ja. Det holder ikke jeg på med. Vi rir på tur ja, med hestene for at vi skal trene dem, og at de har godt av å være på tur. Ja. Men det er ikke det som er tanken her. Nei. Her er det å på en måte, komme seg ut i sporten da, i sprang og dressur. Her har jo du en fantastisk plass, du. Som det ser ja, ut. Ja, jeg synes jo fornøyd her, selv. Ja. Med plassen. Ja, så her flyttet du ut fra Trondheim for å få den ordentlig. Ja. Eller for å få det som jeg kunne og råd til. Ja, jeg skjønner. Ja. Røen der, han har vært med på rideleire både i fjor og året før. Så han har vært i rissa. Han hadde rideleire i 3 år der, 3 somre igjen nå. Og da har det vært stappfullt alle ukene i fjor. Akkurat. Så det er populært der selv. Ja. Lisbeth, som er sjefen min, måtte jo legge ned butikken sin i Rissa der jeg jobbet. Akkurat. Så vi la jo ned butikken der. Ja. Gjorde vi jo. Fordi at en ting er jo å betale tusenvis av kroner i måneden for å reise til Nordsjøen og tjene 100 000. Men når du jobber i en klesbutikk, vet du, så er ikke vi interessert i å betale flere tusen for å jobbe på en klesbutikk. Nei. Så det er jo nesten ikke lønnsomt å jobbe, egentlig. Jeg skjønner ikke hvordan får det fra at bedriften er fornøyd med det heller. Jeg skjønner ikke hvor det kommer fra. Markedet i Rissa har jo jeg bygd opp nå, så det er jo på en måte tapt for meg. For jeg er jo ikke interessert i å fære til Rissa nå, når bommen er der. Ridetimene blir jo dyr, og alle kundene mine fra Ørland og Bjørn blir jo ikke med. For de må jo betale meg som instruktør, og så må han betale baneleie i Rissa, og så må han betale bom. Ja. Pluss ekstra diesel for å dra hesten. Da blir ridetimen ganske dyr. Men det koster 1000 kroner å fære til byen. 1000 kroner? Så vi er jo uteliminert der også i forhold til å få fære til byen og starte på stevna, sånn som mange ungdommer kan gjøre.